Kan du si noen ord om ideen som ligger bak Skagen Tellus og investeringsfilosofien din? Og denne, du har omtalt ved flere anledninger konvergens i renter. Jeg vet ikke om det er enkelt for deg å forklare i kort ordelag. Det er veldig enkelt å forklare. Vi snakker om norsk økonomi, men det er en illusjon. Se på hva klær du har på deg. Se på hva bil du kjører. Se på det meste av de tingene du har. De er ikke lagt av nordmenn, de er lagt av utlendinger. Norsk økonomi finnes ikke. Det som finnes er at vi bor i en flik av en global økonomi. Ideen bak Tellus er at vi er én økonomi med ett skjebnefellesskap. Det betyr vi tror på at over tid så vil rentene konvergere. Det betyr at risikofrie renter over verden vil være omtrent den samme. Over tid. Vi tror at prisnivåene, når du måler de i en felles valuta, også vil konvergere. Nå koster det mer å feriere i Norge enn det gjør å feriere i Spania. Eller Filippinene. Eller hvor folk måtte reise. Det vil den effekt av at Norge er et av de rikeste land i verden. Og dermed så koster det mye å gå på restaurant i Norge. Og det koster mye å gå til frisøren i Norge. Over tid så vil dette jevne seg ut. Og det skjer typisk ved at valutaen i det som nå er fattige land, men som vi heller kaller for vekstmarkeder, for de vokser raskere enn oss, at deres valutaer styrker seg etter hvert som de tar igjen vår rikdom. Vi må ikke tro nemlig i Norge at vi for alltid skal være verdens rikeste land. Det er bare i en periode. Hvordan omsetter du dette til, i praksis til forvaltningen av fondet? Vi følger veldig nøye med. Vi har utviklet eget verktøy for å analysere graden av konvergens når det gjelder renter, når det gjelder valutaer. Vi følger veldig nøye med og har utviklet egne verktøy for å se på utviklingen i statsfinansene. Og så følger vi selvsagt med i det som publiseres av data. Vi analyserer dette. Vi bruker det vi kan og lærer av økonomisk teori til å forstå hva som skjer, og gjør investeringene deretter.